Akuttmedisinske tjenester. Gikk bilen rundt under ulykken? Hvor fort kjørte du da det skjedde? Drakk du alkohol før ulykken? Er det andre som sitter fast i bilen? Satt du foran eller bak i bilen? Satt du i passasjersetet? Mistet du bevisstheten under ulykken? Var det noen som hjalp deg å komme ut av bilen? Løste airbagen seg ut ved kollisjonen? Husker du hva som skjedde? Vi må ta deg med til sykehuset.